ser ut som det blir bra heller. Hallo, godt folk. Nå er jeg ferdig på jobb. Har vært og hentet Pia på kurs. Vi har nettopp filmet en video. Og som dere har sett, så driver Pia nå og filmer nærbildet. Så skal jeg redigere den videoen når jeg har kjørt Pia på jobb. Pia skal være på jobb om en time. Så nå skal vi bare lage vår slå mat. Sånn at ikke Pia sulter ihjel når hun er på jobb. For det er jo ikke bra. Så da skal jeg gå inn i det nye kjøkkenskapet vårt. Og hente det vi skal lage. En liten pause for jobb. Jeg sitter nå og skal kansellere abonnementet vi har på Pausebox. Ikke fordi at vi er, holdt jeg på å si, misfornøyd med Pausebox sånn sett. Men av de boksene vi har, så er det på en måte Pauseboxen som vi er minst fornøyd med da. Det passer ikke oss, for vi er litt kresende når det gjelder dette sunne maten. Den er jo den dyreste vi har. Ja, og den er også den dyreste vi har, så vi kan spare litt penger på og på en måte da heller gå for de andre der vi liker bedre det vi får i boksene. Pluss at vi skal jo nå samarbeide med noen som er det ikke pauset. Så derfor så sier vi opp. Men mens jeg sitter og venter på at Guro skal bare bli ferdig med å lage maten, for at jeg bare sitter her og jeg tenkte jeg skulle prøve å se om jeg kan begynne å redigere videoen også, men jeg fikk så lyst til å smake på de her som vi fikk i den boksen som dere vil se på videoen i dag, altså i morgen, men i dag for dere. Ok. De her var gode. Jeg skal ikke spise flere nå. I dag til lunsj så ble det noe kjapt og enkelt, så vi hadde en sånn mac and cheese boks i skapet fra Sari. Så da ble det det. Nam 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 nam. Det er veldig godt. Jeg har veldig lyst til å prøve å lage det sånn fra bunnen en gang på mat på lørdag video. Det burde vi få til. Det ligger nå en sak ute på p3.no. Se der, det er meg og Pia. Og da er det også et lite intervju med meg og Pia nede her. Og så er de linket til noen av videoene våre. Og det synes jeg var morsomt. Så holy crap. Ferdig på jobb. Nå er vi hos D for å spise taco sammen med mamma, Guro og D selvfølgelig. Og så blir det da dokumentartitting etterpå. Vi har fått så utrolig mange koselige tilbakemeldinger fra dere i dag. Både på Instagram og Snapchat og Facebook. Og folk har delt. Og det er så utrolig koselig. For ikke å snakke om så utrolig koselig det var å lese det som Else, Morten og Linnea har sagt til den saken som ble lagt ut sammen med dokumentaren. Det var veldig overraskende og så utrolig koselig. Nå hørtes det veldig ut som jeg på liksom sånn førstenavnsbasis med disse menneskene, og det er jeg ikke. Men det var veldig, veldig koselig, så nå er vi klare til taco, er vi ikke det, mamma? Jo! Kom, kom! Dette her er... Hallo, vloggen! Det eneste, jeg vet noe om dokumentaren. Jeg vet at mamma er med, og jeg vet at Helle er med. Du har fått med begge Helle, ja, men det var fint at Helle er med også. Så, pluss at jeg må jo si det at, jeg kjenner han ikke, men jeg må si at jeg er fryktelig stolt av han, Fredrik, som vi deler denne episoden med. Det blir spennende å se det. Han, ung gutt. Jeg leste det at han har vært utrolig tøff og kommet ut som homofil i sommer. Og det står det utrolig respekt av, og det håper jeg at folk har fortalt den, og det var det inntrykket jeg fikk utifra hva han hadde sagt. Han nevnte det at han hadde en fantastisk venngjeng, og det synes jeg er kjempekoselig å høre, for det er absolutt, ja, nei, som jeg har sagt, jeg er utrolig stolt av han. Så... Oi, nå skal jeg spise, for jeg er veldig sulten, men jeg er også veldig nervøs.
prater. Ja. Vi har vært på TV. Vi er fortsatt rød i ansiktet. Ja, vi er fortsatt rød. Jeg er ikke flau. Excited! Ja, altså, hva skal man kalle det da? Uvirkelig. Ja, uvirkelig, det er nettopp det. Og så, altså, det gjør meg absolutt ingenting at de har tatt det med, for det ligger tross alt på YouTube, så det er ikke akkurat som det er, men det var litt rart å se når Guro kommer inn og vekker meg, og jeg ligger der i senga bare, hello! Pluss at vi har sett det på denne store skjermen her. Så, ja, massiv. Men det var et utrolig flott program, ja. Og jeg synes den delen med Fredrik også var kjempefin. Han virker som en utrolig ordentlig fyr. Vi linker bloggen hans under her, sånn at dere kan lese den. Kanskje dere kan legge igjen en hyggelig kommentar og si liksom det at Norway Twins hilser, for eksempel. Nå, hva skjer nå? Ja, men, nei, opp med øyet. Jeg fant et hår, men det... Jeg har det her, jeg kjenner det her. Au! Ja, det hjelper ikke at du stikker fingrene i øynene mitt, da. Nei, det er bedre, det er en hår. Ja, det er klart. Men i hvert fall, de har gjort en fantastisk jobb på den dokumentaren her, og jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å si en ting om din. Ja. Hvis vi noen gang, hvis vi noen gang føler oss litt sånn, åh, skal vi gidde dette? Da setter vi på den. Så sånn, ja, det skal dere. Jeg merker, jeg lurer på hvor lenge han skal ligge på nettet. Jeg skal se på reprisen. Ja, i morgen. Ja, reprisen i morgen, 10 på 10. Ja. Så, men han, ja. Og så ligger han jo også... Ja, men jeg tror ikke vi har fått det. Du synes ikke, dude. Dude! Nei, ja. Det er broren til mora min. Det er broren til mora min. Det er ikke mye, du. Ja. Men altså, tusen takk til Vebjørn som inviterte oss med, og som har lagd en fantastisk dokumentar. Jeg ser nå at jeg er fryktelig rød i ansiktet. Og tusen takk til Thor Edvin som filmet. Ja, det var... altså, det var utrolig stilig, bare måten de har lagt liksom noe, altså, jeg vet, vi har jo gjort det i videoer vi også, det er ikke det, men det var bare, det, alt passet så fint, og det var sånn naturlige overganger, og så utrolig, utrolig gøy. Jeg kommer ikke helt over det. Nei. Jeg kommer til å glise sånn her i flere dager. Det kommer til å ta lang tid før vi kommer over det her. Ja, så nå er vi litt høye på pæra. Er det noen andre som har noen dokumentarer vi kan være med i? Vi har mange interesser. Nei, jeg blir så vant til å se meg selv på TV. Er det noen som trenger en sånn programleder-duo? Melodi Grand Prix, for eksempel? Altså, ja vel. Pia tar seg av fransken. Nei. Nøff, nøff, ikke sant? Så, nei, nå. Nøff, poin. Er det ikke det du sier? Det er vel sjelden noen får 9 poeng, men... Mamma, nå er det mamma som er regissør, og så går vi videre, og så går vi videre, sitter og sier. Men, armen min dør snart. Ja, nei, men i hvert fall... vi er kjempefornøyd. Yes! Nå sier vi natta til Guro, holdt jeg på å si. Ha natta. Det til Guro. For nå skal jeg og mamma hjem, etter en veldig hyggelig og uvirkelig kveld. Jeg... jeg skal vlogge litt til når jeg kommer hjem, for jeg skal snakke om startkurs i dag. Men Guro vil jo si ha det. Ja, det vil jeg. Og tusen takk til alle som så på. Tusen takk til alle som har sendt oss så utrolig hyggelige snapper og Instagram-meldinger og alt sånt. Vi er så... vi setter så utrolig pris på det. Og Norway Twins-familien har blitt større i dag. Ja. Og det setter vi veldig pris på. Så da sier vi natta til Guro. Yes. Ene delen av dokumentartvillingene. Yes. Og så ser jeg dere når jeg kommer hjem. Herregud, bloggen har bare lest et par ganger mer enn jeg pleier. Se på de tallene her, da. Vi har aldri hatt så høye tall før. Det ser dere jo her. Kjempelavt, lavt. Høyt. Jeg føler på en måte det at jeg har landet litt nå etter å ha kommet hjem. Noe som er litt greit. Mamma forklarte det veldig, veldig bra, for det er akkurat som det har vært sånn julaften, med liksom den der forventningen med å pakke opp gaver, og så når du har pakket opp gavene, så er det sånn akkurat som lufta går litt ut av deg. Og det var en veldig bra måte å forklare den dagen her på, fordi at så fort dokumentaren var over, så var det liksom... åh, og så kunne man liksom
puste dypt, eller puste ut, og liksom bare, nei, igjen, så strålende fornøyd. Men jeg tenkte at jeg skulle snakke litt om startkurs i dag også. I dag så hadde vi om livsstilendring, og den endringen vi skal igjennom. Noe som er en veldig viktig ting å prate om, fordi at det er jo en stor omvending. Selvfølgelig, vi har begynt å gjøre små justeringer på livsstilen vår allerede, og det er også en veldig viktig ting å gjøre. Man må begynne med små forandringer, for hvis man skal ta hele kaka på en gang, så er det veldig vanskelig å få til, i hvert fall synes jeg det. Så å gjøre små forandringer og begynne med det, sånn som jeg for eksempel begynte med det at jeg prøver å bli flinkere til å spise frokost. Noe som jeg har faktisk blitt. Så når jeg da liksom på en måte kommer inn i det at frokost har blitt en vane, så kan jeg gjøre neste forandring. Så det er veldig mye sånn vi snakket om i dag. Jeg snakket faktisk på kurset 3 ganger i dag. Jeg snakket så mye at når vi på en måte oppsummerte kurset på slutten, så en av de jeg går på kurset sammen med, på en måte kommenterte det at hun syntes det var veldig koselig at jeg hadde pratet så mye i dag. Og det synes jeg var veldig fint at hun på en måte satte pris på da, for det er jo ikke lett for meg å prate i disse settingene. Men i dag så, hva skal man si, jeg bestemte meg vel egentlig for at jeg skulle prøve å være flink, og prøve å delta litt i dag. Vi fikk en sånn oppgave, så vi fikk et ark der det var 4 spørsmål som vi skulle fylle ut. Så første gangen jeg pratet var når kurslederen var spurt om det var noen som hadde lyst til å lese hva de hadde skrevet opp. Og da pratet jeg. Og så pratet jeg også litt senere, for det var snakk om det at på en måte du har et sånt hjul da, som er delt opp i forskjellige kakestykker, hvis vi kan kalle det det. Og et av de er jo det å ha tilbakefall, noe som vil si på en måte det at du sprekker er vel også et ord for det. Men da rakk jeg opp handa, og så delte jeg noe som Guro lærte på kurset sitt, og det er det at for tilbakefall blir et veldig negativt ladet ord. Og problemet vårt er jo det at ofte hvis man sprekker eller får tilbakefall, eller hva man skal kalle det, så føler man seg så mislykka at alt annet går i vasken, at selv om det er kanskje snakk om en dag eller ett måltid der du liksom skeier ut, så føler du det at du har mislykka så sterkt at du klarer ikke å fortsette på dieten, eller hva det nå måtte være, eller endringene, eller hva det nå måtte være, fordi at du føler liksom at nå har jeg ødelagt alt, for jeg spiste liksom 2 porsjoner her, eller jeg spiste den sjokoladen, eller jeg spiste potetgull, eller hva det måtte være. Så alt går på en måte i vasken. Så jeg delte det som Guro lærte på kurset sitt, er å kalle det å snuble. For når du snubler, så henter du deg inn igjen. Så man faller ikke, man sprekker ikke, man snubler. Så man har den lille greia man snubler i, men så henter man seg inn igjen, og så fortsetter man. Og så snakket jeg også litt om, når vi snakket om det med hva det å gå ned i vekt vil gjøre da. Nå kan jeg kan bare snakke for min egen del, men jeg sliter jo veldig mye med det psykiske også. Jeg har jo negative tanker, depresjon, angsten, altså det er jo så mye som foregår i hodet mitt, og det kommer jo ikke til, og det er jo ikke en mirakelkur for meg å gå ned i vekt, så kommer alt det til å forsvinne. Altså, den realiteten må jeg på en måte leve med, det må jeg huske på, at jeg kommer ikke til å på en måte gå ned 40 kilo, og så kommer alle de tankene til å forsvinne, og alle de problemene, altså, det er noe jeg må jobbe med for seg selv, og utenom det med å gå ned i vekt. Så det, jeg går ikke ned i vekt for at jeg skal få, liksom, at alle de tingene skal forsvinne, for realiteten er at det skjer ikke. Så jeg snakket litt om det også. Eller, jeg har blitt mer komfortabel sammen med disse menneskene, noe som gjør det litt lettere å prate også. Men som jeg nevnte forrige gang, som jeg hadde pratet høyt også, så er det at jeg følte at hvis jeg skal virkelig få noe ut av dette her, så må jeg delta også. Jeg kan ikke bare sitte og høre på, jeg må dele litt av hva jeg mener, hva jeg synes, hva jeg tror. Sånn at jeg kan få tilbakemeldinger på det også, at ikke jeg bare hører tilbakemeldinger på andre sine ting da. Så jeg
tror faktisk at jeg vil si at dagen i dag er det startkurset jeg har fått mest ut av. Jeg synes det var veldig interessant og veldig lærerikt. Jeg likte startkurset i dag. Det var veldig, veldig bra. Nå må jeg redigere vloggen, så jeg kan gå og legge meg. Jeg skal på jobb i morgen tidlig. Så vi takker for en strålende dag, og dette er en dag vi sent vil glemme, for å si det sånn. Tusen takk for alle til alle dere som delte den dagen her med oss. Tusen takk for at dere så på dokumentaren. Tusen takk for alle de koselige og hyggelige tilbakemeldingene vi har fått. Det betyr så utrolig mye for oss. Og så ses vi i morgen, selvfølgelig, til en ny dag, ny vlogg, og ja, bare en fortsettelse på denne bra dagen. Mwah!